Velkommen til mandag. Klokka 14.04, og vi i bilen og på tur ned og ombord i båten. Vi mer eller mindre ferdige der, men det et par småting igjen, og det viktigste vel fortsatt ikke installert. Nei, det vet jeg ikke. Ladeplater for mobiltelefonen på din side. Jeg tror vi har en USB-en annen plass. Ja, det har vi nok. Men så mye som du bruker telefonen, så... Ja. Du som setter oppdaterer absolutt alt av linker og sånt. Ja, og skulle vel kanskje ha hatt en ladeplate. Ja, men det har du jo. Det må få den installert. Ja da. Så, montert på en måte. Ja, vi vet ikke helt hvordan vi skal gjøre det, men vi får den vel til på et eller annet vis. Så, men da skal vi ta fres oss og kokke på den om vi kommer ombord. Ja, jeg tror vi gjør så. Vi øster og rester opp i liten kulitor. Veldig mye kan tyde på at vi har fått VHF-en til å fungere. Hun stravler. Ute grense Jakobs er det en nordlig dyst og sett opp på svær og god sikt. Bølgehøyden 1,5 til 1,5 meter. Spitsbergen, skiftende bris, sørlig frisk. I hvert fall, hun bare inne på arbeidskanalen sin og sier at været sånn og sånn, og bla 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 bla. Men så VHF-en oppe og går, jeg har hatt kontakt med både radio, og alt var bare krutende godt i der, til tross for at anledningen henger og rakler. Så, men tenk skal det være i vater. Vi har autopiloten her, og vi har ekolod, eller vi har ekolod der, og så har vi en sonar her, for det er 3D-vision-ting, så jeg er ikke helt sikker på hva jeg ønsker å bruke. Det de, for meg så er det her helt moderne. I min tid så hadde vi papirruller. En papirrull der, en papirrull der, og så tok du av den, og så var det sånn bans jeg gikk over. Det heter Skipper, jeg tror det var ekolod det heter. Jeg husker ikke det var 300, hvor svarte det var. I hvert fall. Så har vi fått denne kan også opp og gå, som vi ser. Var veldig utzoomet, men det var et veldig godt kart. Navionics-kartet, det er jeg stekens fornøyd med. Og jeg kan jo også si at jeg er veldig fornøyd med at det er en 4-kjerners inni her, for den var veldig rast. Denne var veldig treg. Ja. og ellers så er det en kartplåt der, en kartplåt der, med sektorene her. Jeg har fått lagt inn en fiskeplass her da, som vi kommer tilbake til etter hvert. Men jeg tror vi skal hit en turing. Ja, ja. I Strømhavn, nå kan man trykke på her, og så kan man få opp mer informasjon om de forskjellige havnene og alt mulig sånt. Veldig, veldig, veldig greit å ha. Ja. Ellers så er det så mye funksjoner at det holder på jord nok. Kartplåten er veldig bra, det er ikke det jeg er mest interessert i på denne karen. Det er nok helt sikkert radar. Og radaren kan alltid kakke inn en snartur på den. Jeg har slått den av nå for å spare litt strøm og sånt. Men den er nok det som jeg vil ha på en splitscreen. Du ser molloen ut her nå. Og hva det? Nei, hvordan var det jeg gjorde med det? Jo, det var det. Nei, ok, slutt, så jeg kan ikke, greit. jeg ser molloen som jeg ser ut her. Noe brygge og noe greier der. Og hvis jeg går et steg tilbake, så... så ser vi to røde dotter her oppe. De dotterne vises riktig nok på kartplaten også, men det er bøye som står ute i slutt. Tror vi ser en grønn der borte. Ja. Den er ganske så lett å se. Ja. Igjen, det er ikke så stekens viktig for at de er på kartplåten. Det som er viktig på den er at båter som ikke har AIS-system popper opp her. Og så kan jeg trykke på de, og så kan jeg trekke de, og alt mulig sånn, så får jeg se hvilke vektorer de har, og om de kommer imot oss, kollisjonskurs og alt mulig sånt. Så den, den er gull verdt, absolutt. Men jeg skal ta og spare strøm. Yes. For da, vi har nemlig en... ja, du skal bare slå radaren helt, for det er helt greit. Vi har, jeg vet ikke, er det mange timer, og jeg husker ikke hva var klokka når vi begynte å filme. Vi har sotet ganske mange timer og rødda vår i båten med motoren på. For å vi har fått rødda her. Ja, ja, se på. Han har fått opp den, fjernkontrollen til... Det har jeg, til lyskasteren, ja. Yes. Vi har fått rødda litt her. Eska som ligger der er mobilladeren min. Vi har ikke giddet å montere den innenfor vektig å få rødda. Vi har fått rødda og vasket litt her. Yes. Og sofaen ser nesten settende. Jeg satt faktisk og streket litt her for litt siden. Strekket væske ombord den er vektig.
har också fått klistra upp beklager. Det är en förbaskade licensgren som ja. NRK höll på sig till norska och en kanalplan. Kanalplan hänger där. Vi är också totalmedlem plus i regningssällskapet. Det enaste jag nu lurar på det är hur det svarte. Vi har satt och gått om ett vart av för jag vet det tog det ut här om dagen för att det stod. Det vet jag. Hvis vi ser bort fra rotet der, så er det en liten boks som står på bordet. Ok, da skal jeg faktisk ta til å gå og henke, for nå har jeg glemt av det her. Jeg har glemt det sertifikatet så mange ganger. Den er blå boksen på bordet. Ja, den er kompassboksen. Yes. Da vet vi jo hvor det er. Og hvis det er noen som lurer, hvis jeg holder over alt av datoer som ikke er så forferdelig viktig, så såg jag sån ut i förutiden. För par och 20 år sedan. Ja. I vart fall så ska jag ta ha det här en radiotelefonisertifikatet. Jag har både för lång och kort bulgen där. Jag tror detta är kun för kort. Vart lite osäker på det nu. Men jag tror detta kun är för kort. Jeg skal ta og sjekke opp på det. I hvert fall skal jeg ha det stående der, og så blir alt så bra, for nå vet jeg hvor det er. Det vi skal ta her nå er å forberede oss på å slå motoren og gå hjem. Det kommer aldri til å komme oss på skyen her. Jo da, nå har vi fått båten i nesten sånn stand at vi kan gå på skyen. Vi må bare I hvert fall, la oss ikke prate om det der. Hvis vi ser bort fra det her angreien, og at AIS-en henger og dengler her. Ja. Men AIS-en er operativ, og vi fant oss selv på noen apper og noen greier. Så den, ikke på den mest brukte appen som er Marine Traffic, eller Marine Traffic blir det på norsk. Men vi fant oss på hva svarte var den appen hit for noe. Det vet jeg ikke. Det jeg tenkte jeg skulle ta og sjekke. Men der var vi i hvert fall. Ship info fant vi oss på. Men ikke snakk om at det er på der, så jeg vet ikke hva om at det er et eller annet. Det tar tid for de oppdaterte databasene. Det var bare et eller annet sånt. Det sto når jeg leste på det. Mm. Så, men det er uansett ikke så vanvittig nøye. Han ender. Det viktigste med AIS-en er ikke at folk ser oss til vanlig, men når at... når vi må bli sett, og det, de har oppdatert det kort. Yes. Og jeg kom også til å tenke på den radar-greien som jeg sa var den beste featuren med hele radaren, er det at du ser andre båter. Ja, ikke alle. Takk og lov. Nei, for vi har egentlig en tilpakke i posten, og den har en kabel som går fra den og ned til AIS-en, så at alle andre båter som har AIS blir poppet på kartplotterskjermen. Men små båter har som oftest ikke det, altså sånn... Kramme og plastbåter. Siturslige eksempelvis har ikke det. Nei, så vi kan fortsette da trekke de. Vi har bruk for radar. Plus at vi har V-funksjon. V-funksjonen skal jo også teknisk sett ha testet. Ja, men for det første så min klipper blant. For det andre så skal vi ta og pelle oss hjem. For i dag så skal vi et middag. En ordentlig normal middag. Det skal vi. Og vi har debattert i det vide og det brede. Hva er det vi skal ete? Og på hvilken måte skal det etes? Hvor henne skal det etes? Og hvor lenge skal det etes? Hjemme framfor TV-en, sannsynligvis med kniv og gaffel i løpet av kveldgjengen, til det er tomt, ja, vi er kommet, eller vi er mett. Vi er kommet frem til det, men hva skal vi et? Det har vi ikke funnet ut av enda. Jeg har en tanke som jeg tenkte jeg skulle lufte fra han Jørn, men vi får se om det blir det når han Jørn går inn i tradisjonsrykketuren på kjøkkenet. Jeg er steikende spent på hva det er hun har gående her nå når jeg går den tradisjonsrykketuren. For du sa nemlig et eller annet om den tradisjonsrykketuren. Ja, det var ikke det vi pratet om i båten, for at, vi hadde ikke det vi trengte for å gå den tradisjonsrykketuren til å lage en lasagne som skulle være forslaget med. Nei, det stemmer. Vi har ikke navn. Ja. Eller lasagne for den saks skyld. Ja, da var det jo kanskje litt tafatt, men ellers bra. Men butikken hadde heller ikke navn, så. Nei. Men i hvert fall, hvor lang tid har du på med nå? Sånn cirka 2 minutter. Ok, det var jo... Du er jo rask. Når du er rask på kjøkkenet, da er du rask på kjøkkenet. Jeg har bare stått der i en halv time. Jeg tror jeg hadde rødda. Ja, det er å selge laget mat. Ok. Da skal jeg ta og klargjøre her, og så kakker vi på med minnesbordet. Ja, så. Klokka blir det 20.06. Maten er kommet seg på bordet. Ja. Chuck versus The Honeymooners. Så... I nygifte. Ja, jeg prøvde bare å oversette ting her. Bryllupsreise reisende. Nei. Honningsmånere. Det kan være sånn. I hvert fall, jeg er da helt ute av det. Du har ødelagt alt. Jeg gidder ikke å ha sånt vloggen nå. Nei.
Det passer egentlig ganske bra, skal du si for deg at vi har en test på lure etterpå. Ja, altså. Du har glemt å se hva vi skal til middag. Sportkjøp i kjøkken? Nei. Ja, nei. Jeg har sånt opptatt med noen brukermanualer. Det vi skal ha til middag er tubepasta og ikke svenske kjøttboller. Nei, norske kyllingkjøttboller fra Rema. Jeg tror ikke de er fra Rema, jeg tror bare Rema selger de. Ja, Solvinget, det er Rema sett i EMV. Ja, men jeg tror ikke Rema har noe gårdsbruk. Nei. Men det kan være akkurat samme sorten. Vi kakker på den igjen når vi har gjett. Middagen er overstått, og her setter vi med hver sin flamingoskål med chips. Ja, det er egentlig havregrøtskålen, men potetgullskålen var til vask, så. Det går helt sikkert bra. Ja. Potetgullet, dette er faktisk det en av de aller første testene vi hadde. Ja, det er det. Vi fikk den av en ivrig titter i vloggens spede barndommen. Det er Kim's Hot Reaper chips. Og vi har brukt å kjøpe den med jevne mellomhånd når vi har sett den tilgjengelig. Ja, det er lenge siden sist jeg har sett det. Jeg tror jeg så den i en plass i Lofoten, men jeg glemte å kjøpe. Jeg har veldig mye som får jeg til. Forhåpentligvis så det blir ikke noe rating eller noe sånt. Vi har vel ratet de her. Men de er kjempegode. De er gode, og de er hot. Til å være chips er de hot. Ja da, de er... Akkurat passer hot. Ja, som sagt, det skal ikke være sånn at man setter og hekser til luft når man gir et chips. Så jeg synes også de er veldig gode, de her. Skal du også ta og smake på den der, så reaffirm at de er gode. De er like gode som vi husker. Ja, det kan vel ikke akkurat være noe dårligere enn det. Nå er det lenge siden vi har gjett i dag. Jeg tror ikke vi hadde siden enten rett før jul eller rett etter jul, så det er svin lenge siden vi har kjøpt det her. Ja, jeg husker så vidt borti det. Nei, det er lenge siden. De er steikende sko. Jeg husker ikke hva de fikk på ratingmessig sett. Jeg gidder ikke å lete opp for det så lenge siden. Hos meg nå så får de 9 av 10. Tror du får 9 av 10 hos meg også? Hvis alle går fra 0 til 10, så. Ja. I hvert fall, i dag blir det ikke tid til så veldig mye mer. Jeg sitter her med Samira på fanget. Hun har plantet seg vel og godt der. Så jeg tror faktisk at vi får gjort noe mer før i morgen. I dag har vært en sett og lest i bruksanvisninger og prøve å gjøre seg kjent med de forskjellige systemene og sånt. Ja. Og vask og rød litt. Og... Ja da, noen småtteri. Små pusk. Yes. I morgen har vi enda mer som gjøres. Men den tid og den sorg. Frem til da, så sier jeg bare god natt. Takk for at du så på, og vi ses igjen.